sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Jeg heter Therese Sørensen, og jeg driver med kanalen her selvfølgelig. I dag så skal jeg gjøre en Therese-tester-video, og jeg har sett dette før, men jeg har aldri prøvd det, og jeg har aldri sett noen prøver det. Og det er dette her, det er sånn sminkerenser, vasker på en måte. Mammen min har kjøpt dette her da, og jeg var veldig skeptisk at mamma kjøpte det egentlig, fordi jeg har sett at folk har ødelagt godstand sin og alt mulig, og nå skal jeg offre meg det godstand på dette alt tullet. Så it better work. Men uansett, jeg skal prøve at det her Style Pro-greiene. Jeg kan vise dere hva det er da. Dette er sånn vaskeboller liksom. Og så dette maskinen. Og her noen koster selvfølgelig med, typisk. Jeg skal prøve dette her og se om det faktisk funker, eller om det er ren bullshit. Og tenkte jeg at det kunne være en kul ting å vise dere på YouTube og teste det her på YouTube med sammen med dere. Så kan jeg gjerne skrive i kommentarfeltet om dere har prøvd dette her før, om dere likte det eller ikke likte det. Så hvis dere vil ha flere Therese-tester-videoer, så må dere gjerne gi en tommel opp. Så må dere gjerne trykke på subscribe, og gjerne legge en kommentar om da prøver du eller ikke prøver du eller noe. Så kan vi klippe opp her rett igjen med denne Therese-tester-videoen. Og sånn, hvis jeg går inn på denne her bruksanvisningen, så står det at for pudder så skal du bruke såpa og vann. Og for foundations så skal du kun bruke cleanser, kun cleanser. Så skal du holde den 10 sekunder ned i. Og så skal du holde den 10 sekunder ned i, og så 10 sekunder opp forbi til å gjøre den tørr. Og så er den ferdig, liksom. Så det skal jo være, dette her er cleanseren til foundation-greier da. Men jeg må opp og hente vann, og såpe opp i denne her, og så... That's the magic happened. Så jeg må bare gå og hente vann og såpe. Ok, jeg må innrømme at nå tok jeg salo, litt pittelitt salo og vann. Og jeg må si at jeg er rimelig skeptisk i dette her, for jeg liker den for kostene mine. Så jeg tenker vi skal begynne med pudderkosten min, og det er mange som spør hva koster jeg har, og jeg har Morphe-kosterne, og så er det disse gull-kosterne. Og så... Hvordan er det min jobb dette her da? Denne her kommer jo ikke inn på her, liksom. Skal jeg bruke disse, liksom? Er det greier, eller skal jeg bruke denne, eller? Sånn er det sikkert. Skal jeg sikkert bruke denne her. Og skal jeg sikkert presse kosterne mine nede her. Look! Kan jeg svinke min sånn? Jeg må prøve. Denne her må... Denne her må jo ødelegge kostene, men det kan jo ikke gjøre noe annet. Skal du ha en pudder, eller? Kostene ble helt fucka. Jeg er livrett for dette her. Ok. 10 sekunder ned i. 10 sekunder opp forbi. Ok. Skal vi prøve da. Denne her pudderkosten, da skal jeg bare bruke såpe av vann. Her er liksom bruksavvisningen. Den er så fucking scary. Jeg tar på sånn klokka, fordi jeg ikke er så redd for at jeg skal... Gjør for lite! Stopp på problemet. Ok. Sånn, og så opp. I 10 sekunder. Denne her er jo ikke tørre. Den er ikke vasket heller. Mamma, dette har vært elendig kjøp. Ok, se på kosten min. Han er ikke tørr. Og han er ikke vasket skikkelig. Vil jeg påstå. Så jeg prøver igjen, liksom. Stopp. Ok, jeg prøver igjen. Jeg kan ikke være så skikkelig, da. Ok, jeg prøver igjen, jeg. Ok, og så tar jeg den opp og torker den. Ikke så vibrat, spør du meg? Ok, 10 sekunder. Han blir jo ikke vasket skikkelig dette her, bullshitet. Det er masse rester igjen. Kosterne mine er helt fine og hvite igjen når de er vasket, og de ser ikke ut som dette her, liksom. Når jeg har vasket, de får hånd på sånn sminkebrett. Altså, han er jo sikkert litt renere enn hva han var fra før av. Men han er ikke helt rene. Jeg kan prøve med annen koster. Jeg kan prøve med bronzerkosten min, for eksempel. Den er jo veldig skitten, dere kan få se hvordan den ser ut før. Ja, ser dere hvordan den ser ut nå. Let's try this. Jeg tar også pudder, så det skal bare bruke såpe av vann. Vann er jo litt mer... Ok, jeg må bare prøve. Jeg er faen skeptisk. Åh, han er jo ut! Han er jo ut! Ok, torke, torke, torke. Torke, torke. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Han er fortsatt litt våt, han er ikke helt tørr, men han er så sykt tørr, for å si det sånn. Nå kan dere se på kosten nå. Er han virkelig så mye renere? Han er jo ikke rene.
Det er jo fortsatt masse bronser nede her, for å si det sånn. Hva skal vi stirre? Ok, vi kan prøve med... Da bruker vi masse godt. Ja. Ok, prøv igjen. Dere ser at vannet har blitt litt mer grumset da. Men det er jo ikke rene, de er fortsatt skittende. Jeg må jo fortsatt vaske dem på ny. Ok, prøv igjen. Her stakker jeg deg, koste min! Wow! Denne tror jeg faktisk ble rene. Denne tror jeg faktisk ble rene. Dere ser at han er helt hvit i duskene igjen nå. Denne tror jeg faktisk ble rene. Jeg må nå si at det er pudderkostene og bronsvannet. Jeg har jo veldig mye produkt på kostene. For de er ikke rene, det ser jeg egentlig ikke bli. Her ser dere liksom, dere kan se forskjellen her. Disse er ikke helt tørre nå da, men de er ikke rene. Det ser dere jo på kostene, dere ser forskjellen på hele kostene min som ser rene ut nå. Og disse som ikke regner, og de har masse rester inni her. Not impressed. Men jeg vil prøve med foundation-kostene mine også. Eller foundation-kostene mine, jeg har to stykker. Og da må jeg helle dette her, og så må jeg ta opp i litt sånn cleanser. Så kan man faktisk se om han klarer å få vekk foundationen. Fordi det er vanskelig, til og med, bare for hånd. Du må vaske ganske mye og ganske hardt og sånn sånn. Så hvis han klarer det, den er han impressed. Ok, så vi hadde en quick pause her. Men jeg har vasket den altså, så da skal jeg ta opp dette her Style Pro Cleanser Water da. Så skal vi prøve å vaske foundation-kostene mine. Den var... Ok, hvor mye skal jeg ta opp i da? Bare litt grann her liksom. Se at jeg holder deg. Kan jeg trenger ikke så mye til. Ok, så kan jeg bruke den store her. På tuppen. Og så tar vi Sigma-kosten min. Det er foundation-kost. Vi må ikke bare sjekke at det går fint. Ok, let's try. Nå er det foundation. Oi, så er det ikke vannet? Ser du ikke vannet? Ok, 10. Og så 10 minutter til vi. Oh my god! Dette må du ikke se. Ok. Her ser dere tydelig at det blir ikke skikkelig ren. Ser dere dette? Han blir ikke skikkelig ren. Han blir litt renere. Men han blir ikke skikkelig ren. Og vannet! Det er helt oransje. Ok, jeg tar ikke den en gang til. Nå har jeg vasket den. Og så skal jeg prøve en til foundation kost, men da må jeg ha en annen sånn tupp på denne maskinen. Denne inni der. Og så kommer vi med denne. Sånn, og så skal vi prøve denne her da. En, to, fem, seks, sju. Nå har dere et bra eksempel her. Denne har altså såret seg ren. Hvis dere ser, det er ganske litt inni, hvis han fokuserer på kosmen da. Jeg vet ikke hvor godt dere ser det, men litt inni... Jeg må finne det igjen. Her nede fortsatt er litt skitten sånn innimellom her. Men sånn det overfladiske er rent sånn selv kostene så å si hvit igjen. Dere ser jo forskjell på disse kostene her da. Det kan vi mildt sagt si. Hvor godt renser den egentlig, kan man si. Den der er pittelitt heilet igjen helt i bunnen her, som ikke han har fått tatt skikkelig. Denne har så seg blitt ren uten pittelitt innimellom her. Denne har blitt ren noen steder, men ikke så godt som han skal være. Og ikke pudderkostene mine har blitt rene. Jeg vet ikke hvor mye mamma har betalt for denne maskinen her. Men mamma, du kunne brukt pengene dine på mye annet. Just to be honest. Altså, det kan være at det funker for mamma. Fordi mamma er ikke den personen som sitter og skrubber kostene sine hver eneste uke, noe sånt sånt. Noe som ikke gidder å vaske sikkert aldri. Det er som regel sånn mødre holder på med. Mødre pleier ikke vaske sminkkostene sine, ofte har jeg merket. Så det kan være det funker for henne, siden dette her blir en lettvint måte til henne å bare rense seg litt sånn kjapt, og bare faktisk ha litt renere kostene. Så for henne funker det kanskje, og kanskje for andre som ikke er så veldig opptatt av sminke, og synes det er gør kjedelig å vaske sminkkostene, og egentlig blanke F. Hvordan sminkkostene sine er. Så jeg kanskje dette er en god investering for deg, for dette her var veldig lett. Det tok meg 10 sekunder å gjøre dette her. Og så er det en måte good to go igjen.
Så det er kanskje en grei måte for de som ikke liker så godt å vaske det og bry seg så mye og sånt sånt. Så er det et bra alternativ, men jeg anbefaler jo alle å vaske mikrosene sine for hånd, for en sånn sminkematte og alt det der, fordi ja, dere ser jo hvordan sminkosene mine ble, og hvordan de egentlig skal være. Så ja, dere får gjøre en opinion selv om dere synes det er verdt det, eller ikke. Det er et kult konsept, jeg synes det var en dritkult konsept, men jeg skulle bare ønske han tok litt hardere i, de skulle ha sterkere cleanser, ja, han skulle få tatt skikkelig mer i dubben på kosten, kanskje. Så ja. Jeg hadde ikke brukt pengene mine på meg selv. Jeg klarer å finne sånn halvtime å vaske sminkosene mine. Så det er min opinion. Så hvis du har testet dette selv, så må du gjerne si ifra til meg om det. Og gjerne fortelle meg hvordan du brukte den. Brukte jeg feil eller noe sånt. Så det er ikke sikkert jeg brukte den 100% rett. Jeg bare følte bruksanvisningen. Men uansett, det var et kult konsept å prøve i hvert fall. Det er jo et kult konsept, skulle ikke lyve opp det. Men uansett, jeg håper at dere likte videoen. Hvis du gjorde det, så må du gjerne gjøre en tommel opp, og gjerne trykke på subscribe. Og gjerne legge en kommentar nede for å si at du er veldig, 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 veldig stor pris på det. Og så snakkes vi i min neste video. Husk at jeg er veldig, veldig glad for alle sammen. Bye!